Vi skal bygge et nytt slott her. Nei, vi skal bygge en ny kirke. Slott! Kirke! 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 Jeg sa slott! Jeg sa kirke! Slott! Kirke! Vi må skaffe oss advokat så vi kan løse dette. Hvor mye skal du ha for å være advokat? Vi skal ha alle de pengesekkene der. Ok. Vi tar det. Nå har vi ikke penger til å kjøpe kirke eller slott. Se en penge! Jeg har den! Er det min? Det er min! Min! Det er min! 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 Ja! Wow! Det er min!